Hochum! Block! Han løp igjen da, gutta. Adrai. Helt tilbake, Mose! Helt tilbake, Mose! Helt tilbake, Mose! Du må telle opp. Falke og Sebastian! Orienter deg før du får ball, så går det enda raskere. Det er bare å ha opp inn! Nei! Hei, kvill! Rolig, rolig. Det er ikke noe ofte fest her nå. Skal du løpe? Det er beveget hele tiden.
Tre bak! Nei, Håkon, ligg litt nede! Titt tre, Elias! Bra, Jenny!